Nå skal vi lære om IA i ungdomsbedrift. Så hva er IA? Jo, det handler om å ha det bra på jobb, om samarbeid og oppfølging av de ansatte i bedriften. I løpet av året kan en oppleve store og små kommunikasjonsproblemer. En kan oppleve frustrasjon, at en trenger hjelp, eller at noen blir syke. Så da trenger vi noen verktøy som bedriften kan bruke. Vi må lage oss spilleregler for bedriften, sette oss mål om hvordan vi vil ha det, lage en slagplan, og ikke minst følge den. Elektra UB skal jobbe for å få et best mulig arbeidsmiljø.